Ja, då, vi nå ute på Skiptvet. Dette en hytte som til salgs. Her ser vi utsikten fra hytta, se Glomma her. Selges på Finn. Den med. Finn.no. Dette en liten koselig hytte. Da vil jeg gå ned til Glomma og bade ned den stien der, og så kan du ta jolla bort Glennetangen hvor det musikk og livemusikk om sånn. Og Skiptvet sentrum 5 minutter unna til butikker og restauranter der også. Og litt rundt på andre siden. Det hovedinngangen. Dette fronten. Med en bord. Bruket til hva som helst. Ja, til og med om sommeren kan du sikkert ta lekestue eller sove med. Den litt grønne der har vi vann sommeren. En felles lave. Det var 20 hytter rundt i dette området her, det veldig stille. Dette vann, blåst, som har nøkkel. Kun for de som bor, som har hytter. Her er det inngjæret på hester, med hester og noen kommer. Det er koselig. Fine turområder. Jaktområder for elg og stikk. Veldig stille og rolig sted hvis du bor i byen og hvis du kommer deg vekk fra maset. Både vinter og sommer. Komme seg ut her og sitte her og i stillheten. Veldig fint. Dette selgeren av hytta, Stig. Her har vi stua. Dette ikke innlagt vann, men det sommervann. 5 meter unna. Felles vann. Man kaller det. Kjøkken krok. Et sovrom. Dette sovrom nummer 2. Det ikke noe fyr jeg har brukt å ha ting i. Så. Ja, gjestesovrom eller barnerom. Da. Her vi utgangen. Altså. Her er do her med forbrenningstoalett. Forbrenningstoalett, jeg tror. Veldig koselig liten hytte. Inn både sommer og vinter. En god gammeldags peis. Varm og godt. Gå og se på finn.no. I bud!